I MOOC-studiene på Høgskolen i Østfold så oppfordrer vi til samarbeid. Men hva skal du gjøre hvis du ikke fysisk til stede sammen med de medstudentene du skal samarbeide med? Da jo selvfølgelig telefonen et alternativ. Du kan ta opp telefonen og så kan du ringe medstudenten. Men jo lengre samtalen jo bedre mener vi at det å bruke et videomøteverktøy. Og den har også en del andre fordeler, for eksempel at dere kan dele skjerm og vise hverandre problemstillinger. Høgskolen i Østfold har 2 formelle videomøteverktøy som stilles til disposisjon til dere som studenter. Det ene Microsoft Teams, og det andre Zoom. Begge disse tjenestene kan du logge på og bruke som student på Høgskolen i Østfold. La oss titte på Zoom aller først. Hvis du går på kalender i Zoom, så har du muligheten til å trykke og starte et møte her og nå. Trykker du på denne tjenesten, så starter du et møte. Når du starter dette møtet, så velger du om du skal ha med lyd og bilde og så videre. Du kan velge om du skal blurre bakgrunn, og det kan jo av og til være lurt det. I forhold til hvis du ikke vil vise alt som befinner seg bak deg og så videre. Så trykker du på bli med i møte. Men akkurat nå jo dette et møte bare med meg. Og da trykker jeg på kopier møtekobling. Og da har jeg den på utklippstavla og kan sende den til en medstudent på e-post eller messenger eller lignende. En annen måte å gjøre dette på, det å planlegge et møte. Og da går vi på nytt møte, og så går vi inn i kalenderen vår, og så lager vi en titel, og så legger vi til e-postadressen til de vi vil ha med i dette møtet. Og så lager vi det, og det blir da automatisk sendt ut en møteinnkalling til den e-postadressen du har lagt inn i møtet. Det andre verktøyet som HIØ tilgjengeliggjør for deg som student hos oss, det Zoom. Du går på denne adressen som hiof.zoom.us. Når du går inn på denne tjenesten, så går du på valget nederst som heter Sign in. Her må du lete deg frem til tilhørigheten Høgskolen i Østfold. Da skriver du for eksempel Østfold, finner Høgskolen i Østfold og trykker fortsett. Og så må du logge deg på med feide brukernavn og passord for å komme inn i denne tjenesten. Også her kan du planlegge en møte med en møtedeltaker. Da trykker du på Schedule a Meeting, trykker på denne knappen, skriver inn navn på møtet, velger når møtet skal være, klokkeslett og varighet på møtet. Når du har laget møtet, så trykker du på Save. Så kan du gå ut og trykke på Copy Invitation, og da trykker du på her Copy Invitation, og så sender du denne møteinnkallingen på e-post eller på Messenger eller whatever til medstudenten du skal samarbeide med. Også i Zoom kan du ta møter som du finner på akkurat der og da. Da går du opp her på der det står Host, trykker på pil nedover, og så velger jeg med video på. Og så kommer jeg inn, og så åpnes det et møte. Hvis jeg nå vil dele dette møtet med noen andre, da går jeg her på Participants, trykker på pil oppover, og så trykker jeg på Copy Invite, og da har jeg på utklippstavla mi en lenke som jeg kan distribuere til de andre som skal være med i dette samarbeidet. Tjenesten vi bruker på veiledning på Høgskolen i Østfold Whereby, som har en lav brukerterskel. Her kan man gå inn på whereby.com, og så kan man egentlig skrive hva som helst av et navn, og så kan man kopiere den lenken og videreformidle den til en medstudent. Når vi først snakker om veiledning, så tenker jeg vise også hvordan man går inn på veiledning. Man går inn her, og så skriver man HIOF MOOC, og så trykker man Enter. Første gangen man går inn, så må man si ja til oppe her til venstre og si ja til at man kan få lov til å bruke mikrofon og webkamera. Man må skrive navnet sitt, og så trykker man på bli med i møte. Og her jeg inne sammen med Ole. Hei, Ole! Hallo!
Ole sitter vanligvis på veiledning når dere kommer innom der, men dette et ordentlig verktøy som vi kan bruke for å for eksempel dele skjerm. Så hvis dere kommer på veiledning eller skal samarbeide, så trykker dere på del, og så trykker dere på hele skjermen, og så velger dere den skjermen dere skal dele, og så trykker dere på del. Og på den måten så har dere en delt skjerm og kan vise ting til hverandre. Nå skal jeg gå ut av denne tjenesten, og så skal jeg ringe opp Ole på Facebook Messenger. På Messenger går jeg inn og trykker her oppe til høyre, og så trykker jeg på denne pennen, og så skriver jeg navnet til den jeg vil ringe opp, og da skriver jeg Ole Andreas Wang. Og det jeg gjør her nå at jeg klikker inn i tekstfeltet, og så må jeg ofte skrive hei. Og etter jeg har skrevet opp hei, så får jeg muligheten til å trykke på dette videoikonet, og da kan jeg ringe opp Ole med en videosamtale. Og der kommer Ole opp. Også her har vi muligheten til å trykke på funksjonen del skjerm, som jeg kan velge å dele hele skjermen med den jeg ønsker å samarbeide med. Og den vil da få opp og se skjermen i forhold til at man skal vise hverandre noe. Tusen takk for at du var med, Ole. Ja, det er hyggelig. Og så finnes det sannsynligvis mange andre videomøteverktøy som tilgjengelig for deg. Dette helt opp til deg, men vi oppfordrer deg til å samarbeide, del skjerm og ha en god læringsreise sammen med din læringsvenn.